Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god lørdag, alle siddeser. Dere får litt sol i dag, og så litt regn. Ikke så mye regn, bare nok til at dagen ikke kan brukes til noen ting. Sånn at du ikke kan sette PC-en ut, eller ta TV-en ut, eller... Nei, så er det ikke noe varmt ellers, så det er jo ikke vits i. Og så kommer det jo masse regn siden, så det ville jo bare vært arbeid for en dag uansett. Og det er jo ikke vits i. Se! Hele Norden er kald. Det er ikke noe kjekt bilde å se. Men se, Spania har også fått masse... Det er ikke rødfarge igjen i Spania. Jeg tror det er en 8-29 grader meldt i Spania i dag. Det er jo veldig, veldig lågt. Dere får ha en riktig god lørdag i Norge. Og jeg vet ikke om jeg vil anbefale å gå og stemme på mandagen en gang. Der er jo faktisk ingenting å stemme på. Det er jo bare tull. Alt det jeg holder på med alle sammen, synes jeg. Imagine that.